Ok, nå står vi her på Stubberud. Dette er anlegget ditt, Sigurd. Hva gjør vi her? Hva skal vi i dag, og hva bygger dere? I dag skal vi bli med inn i det hullet over der, som er starten på prosjektet vårt. Der står det nysgjerrige karer som gjerne vil møte deg og lære deg å kjøre en boring. Her bygger vi ny reservevannsforsyning til Oslo. Fikk du noe forståelse på hva som foregår her, eller når du tilfører? Ja, det jeg tror er at de borer inn, og så skal man liksom sprenge etterpå, ikke sant? Mm. Og så må man bare grave ut alt, da. Ja. Og så gjør det samme igjen. Ja, da. Men Roger, kan du bare vise opp i borringen nå, da? Hallo? Hei! Ingrid! Hyggelig! Jeg så at du har prøvd gravmaskinen før. Jeg så på Facebook her i fjor, eller var det i år? Det var i fjor. Ja. Så det er jo ikke så ulikt egentlig på en måte, da. Shit. Husker du mye før du kjørte rammaskin? Nei, jeg har fortrengt alt sammen. Ja. Oh, shit, jeg er litt redd for å ødelegge alt her. Nei. Ja, da. Ja, det var bra. Ja, ja, ja. Der er den spot on. Yes. Var det jeg som satte i gang det der nå? Ja. Hvor ofte er det dere liksom skyter? Det har vært fire ganger for dag siste to dagene. Såpass må det være. Nei, jeg bare, du hører jo at jeg begynner å liksom, ja, når er det dere skyter, og jeg har fått alle begrepene nå. Så nå er jeg liksom, skjønner jeg hva dere snakker om. Så du det hullet mitt, eller? Selvfølgelig. Ja. Andre sett nå blir borret så raskt. Nei, det var ganske imponerende. Jeg har jo alltid tenkt liksom at drikkevann, det bare får du jo fra krana. Man tenker ikke så veldig mye over det. Men når jeg har vært inne i tunnelen her i dag, så ser man jo hvor mye som skal til for at vi bare kan få ferskt drikkevann fra krana. Det man gjør, det er at man borer inn i fjellet, og så fyller man de 6 meter lange liksom, boringene, borehull, med sprengstoff, og så sprenger de da, eller skyter, som de kaller det. Og så gjør man det samme igjen, og igjen, og igjen, og igjen. Så det fikk jeg teste, og det var, uten å overdrive, helt rått.